per person in the team on behalf of Scandinavian Airlines as part of our list. Vabbè, ma non è che lo sei, sarebbe un po' di più. Thank you.
Velkommen til Milano. Av sikkerhetsmessige hensyn så ber vi deg om å bli sittende ved sikkerhetsbeltet fast. Hold solrygg og mor i loddrett posisjon og hold midtgangen og nødutgang av trykker at bagasje inn til skiltet med sikkerhetsbeltet i skottet. Mobiltelefoner og antielektronisk utstyr kan avbrukes.